och välkommen till Aulusnuffens spel i Minecraft. Episode 14. 14. Ja, what the fuck is that? What? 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 Mating call. It's mating time. Oh, patapa lahana hasapa. Holy spaghetti. Vad fan? Kom hit då. Fan. Enderman så rätt upp på mig. Inte slå mig nu, vet du. Oj, helvete. Fuck off. Är du dum eller? Är du helt öka? Fan. Det kommer, det kommer. Vet du. Helt säkert. Han är klar. Den såg i alla fall väldigt fin på mig. Har gjort det. Jag vill tro att det ska komma en bak och så bara fuck you. Vad den lyder. Jag vet. Jag går bort. Jag går vidare nu. Och för i helvete är det kom på hit Sverige. Det kommer du så? Jag är inte satt ut. Skål! Jävligt! Åh, fy fan! Åh, varför har vi inte ditt punkt? Det är så pass på dig. Var det pappan plötsligt uppe rätt föran dig? Ja. Slå ner den där. Fan, fan! Hjälp! Jag måste dräpa mig, fy fan! Det går fint. Det går fint. Vad fan? Fy fan. Fy fan. Jag svimmer. Ikke se på Enderman igjen. Har du orgasme eller sant? Hæ? Har du orgasme? Fy faen, jeg svimmel, ass. Det verste valget var at jeg også ble jævlig skremt, fordi plutselig så bare sto den der. Lava. Åh, fy faen i helvete. Jeg skvatt sykt, jeg. Jeg trodde at den hadde stoppet å ta deg etter at... Først begynte å skrike, ikke sant? Og så trodde jeg at den hadde stoppet å ta deg. Så plutselig så skulle jeg bare gå opp, og så kom jeg ned igjen, og så bare... Fuck! Ja, men jeg trodde den var borte også, siden all lyden var borte, og så plutselig bare sto den der, og all lyden kom sånn... Helt sånn med en gang den kom. Det er akkurat sånn som skjønner, men vi må ta på at vi spiller sånn. Sånn, skal vi gjøre det når vi skal åpne til? Hva er det når da? Sånn midt på natta. Vet du, gjett hva jeg fant da? Mine diamanter? Ja, nei, mineshaft. Abandoned mineshaft. Ja, men jeg fant, jeg skal bare... Gå ned. Faen, jeg klarer å gjøre det. Klar. Yes. Men jeg skal... Oi, hva i helvete var det for noe? Men da... Jeg er fortsatt svimmel inn i seg, etter seg. Hva faen? Jeg lager trapp ned, vet du. Fy faen. Skvatt du når jeg skrek? Ja! Jeg bare sto der, jeg holdt på. Jeg hadde død, fy faen, ass. Vet du, husker du den gangen vi spilte survival games, og så lukket naboen døra. Og så vi spilte sånn der, du er sånn Hunger Games, hvor man kan ødelegge alt og sånt. Det er egentlig ikke Hunger Games, det er liksom bare... Ja. Egentlig så er det litt Hunger Games, fordi man blir jævlig lett sulten der, men... I hvert fall. Og så naboen på liksom... Jævlig langt unna. Lukka døra, i et annet hus,
som ligger rett ved siden av huset mitt da, men et annet hus. Ja, sånn jævlig. Jeg... Så den ligger rett ved siden av, ja, men jævlig langt under for det. Mm. Og så akkurat når hun så bare dum, og da rister skjermen sånn som dette her. Fordi jeg skvatt og ristet på musa sånn. Skikkelig. Ja, vi hadde sånn Rines herremaraton. Så det var sånn klokka 7 om morgenen, og vi hadde ikke sovet noe og sånn. Ja. Så hadde vi drukket jævlig mye Red Bull. Du var sånn syk som bare... Og så bare dunk, og så bare... Og litt sånne rykninger her med. Det er noen ganger jeg skvetter at når jeg ser på YouTube, for eksempel COD eller noe sånt, og så er det noen som skyter sånn plutselig, og så bare, faen, jeg har mistet iPod'en i gulvet. Holy shit! Dette blir den mest, helt, mest fucka veien ned ever. Ok. Jeg har funnet jævlig mye skit her nede. Det er så jævlig mye her. Er det gull der? Nei, men det er en jævlig masse. Masse veier å gå. Drit langt ned. Drit langt. Faen. Jeg er på 24, jeg. Av blod og fjerde sprutter over alt. Åh, det går langt ned. Sitter den der, så der, og så der. Åh, holy shit. Nei, faen. Lys. La det bli lys. Bli lys. Nesten helt nede nå. Nede. Dead motherfucking send, ass. Åh, gold. Oi. Dø! Domme flagg. Åh, yes, lapis. Lapis, yes. Åh, oh, jeg fyser den nesten så jævlig sånn. Åh, oh, fy flate. Det er sånn jeg puster ut enda. Hmm. Oi, oi. Ah! Jeg stengte den! Hjelp! Ikke stjelp på det til meg. Nei, fordi da... Ja, men den stengte den, ok, der. Åh, oh, fy faen. Jeg har bare jævlig vondt i hjørnet. Åh, oh, fy faen. Jeg skal trekke en tann. Fy fuck, ass. Hæ? Hvorfor det? Jeg skal trekke en sånn tann som jeg aldri får tilbake. Hvorfor det? Hvorfor skal du det? Fordi... Holy spaghetti! Fordi det er, det er sånn der hull i den, og så blir det sånn... Men det er ikke sånn karyosobaktisk hull. Karyos er faktisk en sånn sykdom. Jeg vet det. Det er, det er en... Jeg har funnet gull. Jeg har skjevt. Hva var det du skulle si? Det er også en bakterie. Er det sant? Men det er ikke noe som heter baktus da, det er litt teit. Mm, men det er bare fordi at det rimer. Nei, egentlig ikke. Jo. Mer gull! Faen. Host, host. Jeg fant i hvert fall litt tre, og der er... Edderkopp, edderkopp, jeg kan høre edderkopp, det er skummelt her. Åh, oh, en Enderman. Jeg tror jeg, hvertfall. Og jeg fant det på Enderman Chef de også. Da er det sikkert samme. Most likely. Det er lyset. Ja, det er lys i... Jeg har ikke vært der inne, men... Åh, oh, fy faen! Nei, faen, poison. Poison. Poison er gift. Poison. Jeg vet det, jeg... Jeg sa poison, da. Jeg tror ikke du har vært her. Nei, jeg har ikke vært. Jeg kom nettopp inn, jeg. Ah. Eller? Nei, det her er jeg som har vært. Jeg har gått med vilde allerede. Men her lager jeg en liten base. Liten base, liten base. Så skal jeg bæsje, skal jeg bæsje. Jeg håper bare at vi ikke går oss vild, fordi jeg kan ikke, vi kan ikke veien tilbake. Nei. Vi tenkte egentlig rett før vi startet episoden at vi skulle... Og vet du, vi må lage togbane mellom oss to. Holy shit! Ja, det skal vi. Jeg må så bæsje! Hvorfor gikk du ikke på do før, da?
For det orker jeg ikke. Du ta opp sånne der rails nå. Så prøv å finne kister. Ikke noe spes her. Hvilken nivå er den du er på? På 24. Ok, da er de cirka på samme mine på 38. Liksom, ja. De kan gå litt opp ned. Ellers er det noe at jeg er på nivå, at jeg er liksom på to forskjellige nivåer. Oh. Holy spaghetti, motherfucker shit, ass. Hva er det for noe? Han er jævlig stort område. Har ikke det bare teleportet deg hit? Nå er vi liksom, nå har vi, ja. Liksom det samme. Bare vent litt da, jeg vil gjerne finne kister her. Ja, men det er sånn rift i bakken. Liksom på samme sted som sånn her greier shit. I hate water. Faen, nå går jeg bæsj, ass. Rika! Nå blir jeg AFK for litt eller annet. Ah, jeg burde kanskje stenge deg selv inne. Ja, eller hadde jeg tenkt litt til. Holy shit. Sånn. Bye, have a great time. Det er litt prompa på veien. Ja, ja. Oh shit. Skeletten. Hvor er den? Kanskje jeg kan finne spawner. Wow. Få bjødig. Jeg vil ha bjødig. Heldigvis så har jeg to pickaxer. Pickaxes. Sånn! Jeg tror jeg har gått meg jævlig vild nå. Hva teleporterer etter meg da? Nei, ikke noe. Jeg har bare tenkt å gå meg vild. Jeg har gått meg vild, ja, altså. Jeg bare... Men hva med hundene da? Shit. Ja, ja. Warden, de spiller så jævlig mye forskjellig på en gang. Ok. Ja, men hva er det her? Ja, men det var her jeg bare står jo! Men jeg skal ikke her! Jeg finner masse forskjellig. Oi. Hørte det to ganger. Fy faen. Ja, men hva i helvete da? Tar du opp sånne rails? Ja, så vil jeg gjøre det! Kan du være sånn å stoppe? Ok! Men svarte bananen? Hva var det for litt? Hvor lenge har vi spilt det nå? Jeg vet ikke, i hvert fall over 12 minutter. Ja, men svarte bananer da! Åh, jeg gikk det lenger ned. Kan du bare stå helt stille? Nei. Skal sjekke om jeg finner det. Vet du hva? Holy! Jeg skal til, jeg har ikke sett den enda. Holy motherfucker. Motherfucking animals! Her var jeg sted, ja. Da går jeg inn her, da. Ja, men! Ok, sorry. Kul. I need coal. Jeg vil finne diamant, ja. I need coal, motherfucker. Coal. Diamant hadde vært fint. Redstone. Å, gul. Og hvis du lager en redstone-blokk, så kan du... Hva er det du skal si? Graver deg inn i en vegg, og så tetter det igjen, sånn at det er helt mørkt. Og så setter du en fence ved siden av deg. Og så setter du redstone-blokken på fensen, sånn at hodet ditt er inne i redstone-blokken. Da kan du se alle gruver og sånt rundt deg.
Wow. Fant du det ut? Jeg har ikke prøvd det, men skal jeg må prøve det nå. Jeg må bare lage en pickaxe. Pick. Her gikk det nedover. Nei, det var ikke nok til en blokk. Jo, det var det ok. Funker det? Jeg skal prøve. Bare... Ja, fy faen. Nå vil jeg klippe bort det. Jeg må, hvordan skal jeg plassere ut fensen? Den setter du ved siden av deg, bare sånn i lufta. Hæ? Ja, hvor stort område skal det være? Som er... Bare to blokker ved siden av hverandre, sånn at du har mulighet... på en av... Liksom, hvis det er to rader nedover på en måte, hvis du skjønner hva jeg mener. To rader... Ikke sånn fire blokker, liksom? Ja, fire blokker. Eller tre blokker som er ved siden av hverandre. Det kan... Bare glem fire blokker. Ja. Ja, fire blokker. Og de står sånn ved siden av hverandre. Nei, det funker ikke. På to forskjellige nivåer. Det funker ikke. Greit, bare vent litt, så skal jeg komme. Ja, men jeg er liksom inne i redstone-blokken nå. Mhm. Men jeg kan ikke se noe, det er bare rødt. Det er bare redstone. Det skal funke. Men det gjør ikke det. Nei, men jeg bryr meg ikke om du gjør det. Skal funke. Hjelp. Har jeg vært her før? Nå skal jeg kanskje ha kommet til et sted hvor jeg har vært. Helvete da! Det er jævlig mye vann her. Det er jævlig mye vann her. Shit. Nei, fuck det, altså. Yes! Ja! To diamanter! Og pumpkin seeds! Og melon seeds! Og to brød. Hehehehe. Skal bare tette igjen litt. Sånn. Ser helt normalt ut, ser. Ingen lenger merker det. Jeg burde se å komme ut herfra. Hvorfor det? Fordi jeg har begynt, for inventoret mitt begynner å bli tom. Nei, fullt. Jeg har funnet to diamanter. Jeg vet det. Og jeg har laget brus! Brus, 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 brus! Med kull, sier greimaskinen, og saft! Saft, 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 saft! Har du laget det nå? Ja. Hvorfor tok du ikke med til meg? Fordi du har alfa litt, han! Eldre enn deg! Finn, jeg er høyere enn deg. Bare litt. Mhm. Og jeg har større briller enn deg. Å faen, jeg har... To. Oi. Og jeg er kulere enn deg. Hvor i helvete er det her? Å fy faen, hvorfor spiller du så jævlig mye forskjellig? Hva var det du sa? Johan og Mathias, og de spiller så jævlig mye forskjellig. Bare trykk for F11, så ser du ikke hva de spiller. Ah. Oh. Ja, men jeg må ha det også. Ok. Å, jeg fant sånn der stort åpent rom. Og kanskje burde spille sånn her. Sånn stort åpent rom med lapis. Du må komme hit, kom hit. Jeg har masse jeg holder på å smelte og sånt da. Ja, etter at jeg er ferdig med det da. Vet du, se på skjermen min nå. Det skal være sånn. Inn sånn. Og inn sånn. Tette igjen der. Sånn. Sette. Kan bare lage litt lys i noen folk. HETTO! Holy spaghetti. Sånn. Du kan gå tett, man kan gå tett. Ha en emerald til. Tett. Det der, sånn. AAAAAAH!
Får jeg treffe den, Å faen, å faen, å faen. Effekt, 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 effekt. Effekt, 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 effekt. Effekt, effekt, effekt. Faen, det funker ikke med Iron Block. Fuck. Hjelp! I survived! Hva er koordinatene dine? Koordinatene dine? Koordinatene... Oi. X808. Nei, du kan si det etterpå. Nei, jeg sier det nå. X808. 808? Mhm. Det den veien, ja. Sett... Nei, Y24. 24, ja, det litt lenger nedover det. Og sett 516. Det den veien. Nå skal jeg nedover. Den veien, og så nedover. Greit, jeg bare tar en liten speed-up, ja. Okay. Faen, jeg hvilken har ikke mer kull i. Hæ? Hvilken musikk? Jeg vet ikke. Ta Bullseye. Nei. Bullseye. Nei. Vi tar disconnected. Nei, det er ikke skjedd. Nei. Det var du som har hørt på den veldig mange. Ta heller follow me. Å, en emerald til! Wow, vent du blir rik. Jeg beaster. Fuck, jeg har liksom litt fra... No! Jeg er litt fra level 39. Cave spiders. No. That's kicking the fuck out of me. No. Oh no, retreat. Retreat to the base. Vær så snill. Fy faen. Den fet. Spittet jævlig på skjermen. Du er for kass. Gull! Jeg er level 30 nå. Megusta! Vet du hva megusta betyr? Greit, da skal jeg bare... Vet du hva megusta betyr? Ja, jeg liker. Ikke det, jo. Velkommen til min leilighet. Dette ligner på det der hvor vi fant. Husker du det hvor vi bare gikk litt sånn hit, og så bare plutselig fant det sånn der... ...ting. Ja, ja! Jeg husker, kom hit, kom hit. Da er vi fremme i hvert fall. Ja. Bare... ...boostet til det. Wow! Yeah! I destroyed it! Men Metle, kan du gi meg den der block of... ...ting? Block of ting? Hæ? Du kan få litt... Ja, men det her er... ...spinnu her. Metle. Oi, Emerald. Men kan jeg... ...kan jeg bare få låne den der redstone-blocken din?
Hvorfor det? Fordi jeg vil gjøre det der greia. Ja, vel. Take that. Greit. Den her. Så, nå må jeg dekke den her da. Sånn. Så fens. Okay. Shit. Funker det? Vent litt da. Vent litt. Nå får jeg prøve, jeg vil prøve. Nei, ikke ta bort. Nei, jeg gjør ikke det. Sånn, det funker helt fint. Nå kan jeg se deg. Jeg kan se deg. Ok, la meg prøve da. Get the fuck up. Let meg. Blokker det igjen. Og så du må sette det på fensen. Kan du se meg? Nei, det funker ikke. Du må gå litt lenger mot meg. Det funker fortsatt ikke. Det funker helt fint for meg. Men hvordan skal jeg se på? Skal jeg se på? Det funker ikke! Bøllebøtten, altså. Hvordan, hæ? Hvor drar du? Hva er det du skal? Det funker ikke nå. Vet du det? Åh, jeg vet litt, da. Wait. Gotta try some shit. Nei, det fungerer ikke. Nei, jeg tror de har patchet det. Jeg har noe nettopp. Det funket før. Det funket noe nettopp, noe som du sa det jo. I stedet noe nettopp. Ja, men det har funket ikke på samme måte som det har funket før. Ah, ja, ok. Au. Skal vi avslutte, eller? Ja. Vi avslutter her, og så får vi bare prøve å finne tilbake en annen dag. Jeg håper vi finner ulven i vår, ja. Ja, jeg vil ha ulven. Jeg vil ha Kåre og Kari. Heter de Kåre og Kari? Ja, Kåre og Kari. Kåre er den lille, og Kari er den store. Jeg vet ikke hvilken som er vilsken. Min hund skal hente Raska. Ja, hold kjeft. Ja, ha det bra. Ha det.